kunnskap. Dette er sannhetens øyeblikk. Innkommende klokka tre. Bare hold i gang til jævlig tempelet. Se der. Og du. Ser ut som noen er livstrette. Ha, ser ut som vi krasjet festen. Og tenk at vi glemte bryllupsgave. Oh, jeg har med gave, jeg. Gå vekk fra Nya. Vi har tenkt å svi ham litt i kanten. Mitt navn er ikke Nya, men Delara. Og dere skal få betale for ulydigheten. Han har forhekset henne. Vi må beseire ham for å redde Nya. Tror dere at dere kan beseire meg med mitt eget sverd? Så ukloke dere må være. Jeg ønsker dere vekk! Ja! Forsiktig, Ninjar! Vi må ikke skade henne i prosessen! Bare gjør som planlagt! Jeg skal knuse dere som biller! Kom igjen, Ninjar. Få ham i åpent lende. Dere har ødelagt den fine kunsten min. En skam. Men jeg tror dere blir en fin erstatning. Ja, du er en skikkelig tøffing når du er alene med oss. Nå skal vi se hvor tøff du er når vi er sammen. Ja! Jeg ønsker deg ro. Og med det starter slutten for ninjaene. Ild! Jod! Jeg ønsker dere begge! I ro! Kom igjen! Unnskyld, Nya! Jeg må gjøre dette! Han er truffet! Vi har ham! Skyt nå, da! Du! Få tilbake mitt sverd! Endelig! Jeg ønsker... Her kommer en hilsen fra meg. Gift! Nei! Delara! Tilbake! Tilbake! Klikk på abonner, så går du ikke glipp av en eneste Cartoon Network-video!